Yo! Oh, shit! Jepp. Er dette deg? Er du litt usikker på hva du skal gjøre nå? Følg med. Altså, jeg tenker jeg starter med å si at videoene vi lager, da blant annet denne, er for å hjelpe deg å ta beslutninger og gi deg veiledning inn i studielivet. Vi ønsker ikke si at du skal gjøre enten det ene eller det andre, men å heller presentere anbefalinger og erfaringer du kan ha i bakhodet når du først skal vurdere å ta et valg. Ja, altså, nå som det ikke ble førstevalget, så har du i min mening kanskje en viktigere beslutning foran deg, og det er å velge hva du skal gjøre videre. Først og fremst, det er ikke noe feil i å være sent ute med å studere. Altså, spør du 100 studenter, får du 100 forskjellige svar. Noen er veldig opptatt av å begynne tidlig, og andre er ikke. Altså, da jeg begynte å studere, så var jeg på fadderdypet med en 30 år gammel, noen år 30 år gammel dame som hadde en datter på 9 år. Og hun var kjempehyggelig og gønna på med studiene. Faktisk bedre enn en del andre jevnaldrende på meg da jeg startet for 2 år siden. Så jeg endte opp med å samarbeide mye med henne. Poenget mitt er, du trenger ikke være redd for å takke nei til studiene du har kommet inn på, dersom du heller føler for det. Mitt eksempel var da kanskje litt ekstremt med hun ene, men for eksempel se på meg, og jeg kjenner flere andre som har i hvert fall tatt seg 2-3 år før de begynte å studere. Så det er ikke noe å være redd for. Og det samme gjelder også i motsatt retning. Dersom du ser videre på denne videoen her, antar jeg at du er en av 3 personer. Nummer 1. Du kom ikke inn på førstevalget, men ble satt inn på venteliste. Nummer 2. Du kom ikke inn i det hele tatt på førstevalget, og i verste fall flere. Eller nummer 3. Du kom ikke inn på noen. Angående det første, så var jeg der selv for 2 år siden. Altså, jeg søkte bachelor i digital forretningsutvikling på førsteplass, og psykologi på andre. Jeg hadde jo helst lyst til å komme inn på førstnevnte, men det endte jo opp med at jeg bare havnet på venteliste istedenfor. Heldigvis så hadde jeg kommet inn på psykologi, noe som jeg er ganske fornøyd med, og det endte opp med at jeg takket ja til studieplassen. Men jeg takket også ja til venteliste i håp om å komme inn på suppleringsopptaket som skjer 29. juli i år også. Så husk det, dersom plassen din på ventelista er ganske lav, så bør du definitivt gå for det. Det kan du lett sjekke ved å bare gå inn på samordna og så holde musen over, så skal tallet komme opp. Som du ser her, så er det ikke slik for meg, som prøvde meg bare for moro skyld å se om jeg kunne komme inn på profesjonspsykologi. Det er et lite jump, og du ser venteliste med en plass nummer 600. Jeg vet ikke om det går. Pain. Men for å spore tilbake, det skjedde jo ikke med meg. Jeg kom ikke inn på suppleringsopptaket, og da ble det bachelor i psykologi i stedet for. Og vet du hva? Jeg er kjempefornøyd med der jeg endte opp. Poenget mitt er uansett at dersom du er fornøyd nok med andrevalget ditt, så skader det ikke å gi det en sjanse. Og du lærer faktisk utrolig mye i løpet av bare 1 år med studering. Og Gud vet, kanskje du liker det sånn som meg? Om det er én ting jeg vet, både fra erfaring og av etter å ha spurt og interagert med dere på Instagram og diverse, så er det at veldig få er helt klar over hva de har lyst til å drive på med. Og for meg i hvert fall så var det vanskelig nok å komme opp med lista over hva jeg ville studere nok. Vi anbefaler at du i hvert fall har 4-6 å velge mellom. Mens da jeg begynte å studere, så jeg søkte på 4 ting, men det var kun 2 av de jeg virkelig hadde lyst til. For meg så var det da bachelor i Digiforsk og psykologi. Det tredje var et eller annet fag jeg ikke helt husker hva er, men jeg var ikke veldig keen på å ta det. Og dersom jeg ikke hadde kommet inn på psykologi, så hadde jeg vært veldig, i hvert fall jeg vært usikker på om jeg hadde hatt lyst til å fortsette. Jeg ser for meg at det er sikkert flere enn bare meg som har gjort dette og valgt kun 1 eller 2 ting de virkelig har lyst til å studere. Og hvis man ikke kommer inn på noe av det, så skjønner jeg veldig godt at det blir litt kinkig. Og da blir det jo opp til deg igjen om du har lyst til å ta studieplassen eller ikke. Og det er jo både fordeler og ulemper med enkelte. Så jeg tenker, liste noen fordeler med begge to, og så får du tenke litt på de.
Dersom du takker nei, så får du jo tross alt da et helt år til med hva enn du kan tenke deg å gjøre. Samtidig så kan du også jobbe for å spare opp penger, og i tillegg så kan du ta opp fag, for da prøve å garantere deg plassen på det du har lyst til å studere. Dersom du takker ja, så kan du få utrolig mye kunnskap og samtidig førstehåndserfaring i det å være student. Og det vil nok bringe deg enda nærmere, i hvert fall som du fant meg, i forhold til hva du har lyst til å drive med i forhold til karriere. For at når du får et førstehåndsblikk på hva man faktisk driver med her på universitetet, så får man et bedre bilde. Du kan også gjøre deg kjent og da varme opp selve studietilværelsen og hvordan det er å være student. Lære litt av feil, prøve deg frem på noen verv, ta et egentlig rolig studieår der som du har lyst til. Og i verste fall, tenk om det var det du hadde lyst til å studere. Du vet aldri. Tenk litt på disse og vurder hva du har lyst til å gjøre. Det er ingen skam i å vente, og samtidig er det ikke farlig å kaste seg ut i det. Kom du ikke på noe, så ja, kjipt. Men det er ikke noe grunn til å bekymre seg for hva det betyr. Det betyr bare at du får komme tilbake neste gang. Det er ikke noe informasjon som lages eller kan påvirke deg fremover på hva enn du søker. Så det er ikke noe i veien for å prøve igjen neste år. Ja, ja. Det var da det hele, og noen av mine tanker rundt tema. Er det noe som helst eller lurer på, ikke nøl med å ta oss og sende oss en melding på Instagram eller Facebook. Vi er her og svarer på alt, inkludert kommentarer. Jeg vet det er litt tricky å bestemme seg, men du har et par dager på deg, inntil den 24. faktisk. Det er nå på søndag, så lykke masse til med valget. Hvis du likte videoen, gjerne like og kommenter dersom du har lyst til. Og er det noe som helst, som sagt, du lurer på, send oss en melding eller skriv en kommentar. Og vi lurer jo på om det er noe spesielt dere kunne tenke dere å se fremover på kanalen. Så ikke nøl med å sende oss ideer. Vi ønsker å produsere det dere har lyst til å se. Så ja, igjen, lykke masse til. Håper dere har en fantastisk fin sommer videre.